Jeg har tatt over dette fyrverkeriet som en del av neste ledd i planen. Vi må ødelegge skiltet og ballongene som reklamerer for Octavios store comeback. Skjønner. Hvis ingen møter opp, har han ingen å presse ved å senke bygningen. Og da er det ingen vits å gjøre det heller. Det har vært en stor jobb å grave den kjæren. Han venter nok til noen ser på. Stemmer! Ok, jeg har satt sammen sprengstoff nok til å ødelegge festene til ballongene. Dessverre har jeg ikke nok lunter. Da får jeg forte meg. Plasser dynamitten når du er i nærheten av et feste, ellers boom! Askebjørn deler overalt. Strålende! En reklameplakat mindre over Venezia. Dra tilbake til fyrverkeriet. Jeg har mer TNT til deg, og vinden blåser i riktig retning for steg 2 i angrepet vårt. Det var litt av en eksplosjon. Det var bare småtteri, sammenlignet med dette beistet. Vær forsiktig. Den har lengre lunte, men du må også løpe lenger. Barnemat? Beist? Løp, Sly! Løp! Kom deg unna! Ballongen blir tatt av vinden, og treffer plakaten til Octavio. Gassen i ballongen tennes, og boom! Hindenburg anlagt! Filler! Vinden avtok! Ballongen satt seg fast! Beklager, kompis. Se om du kan klatre opp og slå løs ballongen. Jeg skal sette sammen mer sprengstoff til skiltet. Det var synd. Jeg hadde gledet meg til å se ballongen eksplodere. Fascinerende kjemisk reaksjon. Sly Cooper, min mann på innsiden fikk tak i bildene du sendte til snuten. Bra forsøk, men dette er mine bild. Slipp, venn min, ellers skal jeg slå hver eneste av tenna dine ned i halsen på deg, en etter en. Har du ikke noe bedre på lager? Du er ynkelig. Før i tiden hadde jeg karer som fikk andre til å disse på seg bare ved å se på dem. Tro meg, gammel. Jeg kommer ikke med tomme trusler. Jeg kjenner til deg og den lille gjengen din. Dere er verdiløse uten jern til denne lille karen. Så jeg tenkte jeg skulle ta den ut, bit for bit, og bruke den til gjødsel til tomatplantene. Jeg er allergisk mot tomater. Sly! Litt mer. Barriere på.
aktivert! Slipp meg, din geriatriske banditt! Hold kjeft og være still! Sjokk! Jeg lover deg at du skal få igjen! Du får ingenting annet enn en grav! Sly! Fort deg! Kjeften din, Smurfs! Skru på! Vil dere ha ham? Ta ham! Jeg skal ikke glemme dette! Jeg skal drepe dere! Går det bra, Bentley? Det går bra. Knekt selvfølelse, ellers bra. Octavios comeback-konsert er bare noen få timer unna, og vi er klare. Klare for operasjon, tjærefjerning. Målet er å få Murray tilbake i gjengen. Sly, du begynner med å bruke forkledningen til å snike deg inn i operahuset. Kom deg ned til pumperommet og slipp meg inn gjennom sideinngangen. Takket være tegningene vi stjal, vet jeg nå nøyaktig hvor vi må sette bomben for å ta knekken på maskineriet. Deretter går vi etter detoneringsbryteren til Octavio. Dere er sikkert enige i at vi ikke bare kan la ham beholde et så mektig våpen. Så jeg distraherer Don med en operaduell. Han kommer garantert ikke til å angripe når vi begge er på scenen. Imens kapper du opphenget til lysekronen, så han får den i hodet. Jeg knapper bryteren, og så finner vi Murray. Innen dette har vannet blitt rent, så han kan bli med oss. Octavio kommer til konserten om bare noen få minutter. Vi gjorde en god jobb med reklamene. Nå kommer ingen tilskuere. Ingen tilskuere betyr ingen sprengningsdemonstrasjon. Sant nok, men for å avslutte jobben må vi ta oss av tjærevakuumet. Bruk forkledningen din til å komme inn i operahuset. Så går du ned til pumperommet og slipper meg inn gjennom sidedøren. Ikke noe problem, senior. Hei, du! Hva er midnattspassordet? Her er passordet, Sly! Alt, bass, alt, alt! Ok, ikke bli lenge. Konserten begynner hvert øyeblikk. Du må ha på deg forkledningen, ellers går det ikke. Jeg finner på noe. Bare gi meg litt tid. Du! Deg kjenner jeg ikke igjen. Hva er det hemmelige sopranpassordet? Sender passord nå. Tenor, bass, tenor, tenor. Ok. Si fra til alle vaktene om at jeg ikke under noen omstendighet skal forstyrres under den store comeback-konserten. Ja, sjef. Jeg gleder meg skikkelig. Når jeg er ferdig i pumperommet, går jeg rett til konserten. Hvis det ikke er for mye å be om, kan du hjelpe meg med denne døren?
Klart, det er alltid hyggelig å hjelpe noen som setter pris på musikk. På tre, en, to, tre! For fort til deg der inne, må ikke gå glipp av noe. Psst, Sly, Sly! Her over! Hyggelig å se deg. Ok, vi må forte oss når konserten akkurat har begynt. Er du klar med bombene? Når jeg har bombet alle seks kjærerørene, begynner kjæresugeren å miste sugeevne. Hvis bombene får vaktene til å komme, tar jeg meg av slåssingen. Du konsentrerer deg om kjærerørene. Vi må holde timeplanen. Det ser solid ut. Kanskje jeg må bruke flere bomber? Kjærerørene. Dette blir ikke lett. Dette begynner å ta på. Du må fortere med rørene. Bare ett rør igjen. Bra jobba. Har vi fremdeles tid til å få med oss konserten? Vi holder skjema perfekt. Hvis jeg har regnet riktig, skal han akkurat nå til å fremføre en arie, opprinnelig skrevet som duett. Det er da vi slår til. Tror du virkelig han lar deg komme på scenen? Selvfølgelig! Han er musiker! Han kommer til å bli overlykkelig over å få et lyrisk kontrapunkt. Vær klar til å slippe lysekronen når jeg har lurt ham under. Tomategjødsel, vil du dø, eller? Jeg kunne ikke motstå fristelsen til å slå deg i det du liker best. Operasang! Kan du synge? Greit, er snart en duett. Vi synger først, og så dreper jeg deg. Kom igjen, bestefar! Jeg skal synge deg under bordet. La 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 la
Konserten er over. Han har fremdeles detoneringsbryteren. Kan det ikke bare stå stille? Jeg kjører, du skyter. Jeg trenger transport umiddelbart. Kriminelle på vei østover. Alle enheter hit. Mottatt. Beklager, Cooper. Denne gangen er du omringet. Kan vi ikke kjøre litt fortere? Nå gjelder det. Skyt motoren, så har vi den. Kanalen er full av politi. Nå er vi i skikkelig trøbbel. Carmelita er så søt når hun er sint. Ok, trekk tilbake, og begynn å skyte på de mistenkte. Din idiot! Vi kommer til å krasje! Det er over, Octavio. Vi har tatt deg. Gi oss detonasjonsbryteren, så prøver vi å komme oss unna snuten sammen. Jakte du på meg på grunn av denne? Greit, din dust. Det tok meg et halvt år å planlegge. Men samme det. Jeg har flere der denne kommer fra. Se på den båten, da! Den mister kontrollen og smeller inn i den greia! Ødeleggelse og lite kult! Så du synes det var kult? Ditt monster! Slutt! Ikke gjør det! Murray, du må hjelpe meg. Jeg har aldri sett noen som har vært så rask. Octavio er gammel, men kan fremdeles greiene sine. Vi tar ham sammen. Men! Jeg lover Guri at jeg skal slutte med vold! Dessuten er vannet svart fremdeles! Det blir rent hvert øyeblikk. Stol på meg. Nå tar vi ham. Du bør være redd, flodhest. Rullestolevennen din burde i hvert fall ha vært det. Murray! Hjelp! Nå er det nok! Jeg skal bruke ryggraden din som tanntråd! Murray er tilbake! Han er for rask. Lur han ned i kjærepølen. Da beveger han seg saktere. Come on.
Vi går til neste ventil. Få ham oppi, så slipper jeg ut kjære. Murray, pumpene har ikke mer tjære. Jeg så noen flere ventiler ved politistasjonen. Bare følg meg. Ha! Uten tjære skal jeg knuse dere som fluer! Kanskje mer kjære, men nå er det slutt på å være snill. Dette blir deres svanesang. Lerrik har bare én sang, og det er Murrays egen triumfsang. Slutt å prate, din dust, og bare dø. Ikke mer her. Jeg går til en annen ventil. Klar med kjæren. Ikke mer kjære. Vent litt, jeg skal åpne en ny ventil. Klar med kjæren. Er det slik det ender? Ut med det gamle og inn med det nye. Stemmer! Her kommer jeg! Seriøst! Kom igjen, Murray. Jeg har detonasjonsbryteren. Vi henter Bentley og stikker. Politiet er på vei. Da kampen var over, dro vi tilbake og skrapet resten av Bentley opp fra fortauet. Det var på hengende håret, men vi greide å få ham ut, rett foran nesa på Carmelita. Octavio var ikke like heldig. Han fikk 30 år i fengsel for det han hadde gjort med Venezia. Italienerne liker ikke at man senker landemerkene deres. Ironisk nok fikk han omsider suksess som operasanger i fengsel. Kanskje ikke så rart, i og med at alle de gamle tilhengerne hans allerede var der. Men det som var best, var at vi fikk den gamle kompisen vår tilbake i gjengen. Når han fikk på seg handskene og masken, var det ingen tvil om at gode gamle Murray var tilbake.